Da er jeg på toppen mot Målia, Hedmark-sida. Under helt sykt bra forhold. Nå kan du se sola i bakgrunnen her. Ja, da er klokka sånn rundt 5. Og som dere ser sola i ferd med å gå ned i bakgrunnen. For så teltet. Parkert pulken min og begynte å samle ved til kveldens bål. Så er det ca. 27 grader inne på Hedmarksvidda. Eller 27 minus. Og da er bålet kanskje det viktigste å åpne. Det ble kjølig en natt. Månen er på tur opp. Det er sikkert litt vanskelig å se. Men den prikken som er midt i bakken der, det er da månen. Men kjølig, det må jeg skrive inn på at det er det.